Jeg er på en viktig dag for deg i dag. Er du nervøs for sprinten, eller? Nei, det er vanlig skirenn, så det er bare litt mer som står på spill, men det er bare moro. Klarer du å legge vekk tankene på VM-uttaket nå i dag, eller tenker du mye på det? Ja, jeg tenker ikke på det akkurat når jeg går skirenn, men ja, klart jeg har tenkt på det før i dag. Så det er en fair sprintløp, og det blir en bra konkurranse, så de beste kommer nok til VM. Må du opp på pallen i dag, føler du, for å sikre deg en plass? Ja, det må jeg. Jeg blir skuffet hvis jeg ikke er det også, så det er greit. Da ønsker jeg meg lykke til. Takk for det.